visste noe. Dette er altså, det å komme på jobb her, det er jo bare en fornøyelse. Det arbeidsmiljøet vi har her, det er noe alle firmaer egentlig bør jobbe for å ha. Det er som en gjeng med venner og kompiser. Vi bygger opp hverandre og gjør rett og slett det vi kan for å gjøre en bedre og enklere hverdag for kundene våre. Asbjørn Wold heter jeg, jobber i Gjesthill. Her er det en mulighet for alle. Vi dyrker salgstalenter uansett bakgrunn og erfaring.